vi et sted på Romerike hvor Teknisk museum har sitt magasin. Det er et museumsord for lager. Her inne har vi veldig mange av gjenstandene våre, og i dag skal vi på skattejakt for å finne en superdatamaskin. Hei, hei! Takk, takk, takk! Kom inn, kom inn! Kom inn. Fort Knox. Her står den. Ja. Yes, kjenner du igjen. Umiskjennelig. Litt strippa, men... Litt strippa. Vi mangler jo noen deler. Ja. Mange av kretskortene som mangler, de er sikkert pellet de ut av når de føler i gang. Det er jo en såkalt superdatamaskin, og det er jo et konsept som er veldig... det blir liksom Formel 1 innenfor dataverden. Og Seymour Cray er på en måte den legendariske raserbilsjåføren som lagde disse her maskinene, som gikk for å være det som den geniale designeren av superkomputere. Det begynte man jo å snakke om og jobbe med på 60-tallet, at man ville ha datamaskiner som kunne overgå alle andre datamaskiner i regnekraft, altså hastighet. Hvor mange regneoperasjoner per sekund klarer du å presse inn i en maskin? Når du tar inn over deg hvor mange kretskortet i den, så tenker jeg, hvor er regnekraften i dette her? Den er jo stor og rar, det er sikkert at maskinen var så stor og rare før, men hvis du går på baksiden og kikker inn, så er det liksom 12 søyler, og hver av de søylene har plass til 112 kretskort, og de kretskortene ser ut som et vanlig kretskort i moderne datamaskiner også. Og så tenker du at okay, på hvert av de kretskortene så er det da en regnekraft, og du har det da i 112 ganger 12, altså det er så svært da. Og størrelsen på maskinen, det kommer ikke av at innmaten er så stor og rar og tregg. Det er bare at det er så utrolig mye regnekraft i den. Det å ta inn over seg hvor mye arbeid som har ligget i å designe hvert av disse punktene på hvert av disse kortene, og vite nøyaktig hva hvert av disse punktene betyr, og hva hver ledning skal gjøre i hele systemet. Det er fascinerende. Denne maskinen ble installert altså da, i Trondheim i november 1986, og jobbet jevnt og trutt i mange år, frem til faktisk 1992 først at den ble tatt ut av drift. Da var så neste generasjon kommet, og da hadde de også fått nye bevilgninger til å kunne kjøpe en maskin til. Men det er jo ikke en maskin som man bare kaster i søpla. Så da fikk Teknisk museum forespørsel om vi ikke ville ha den, og det ville vi jo gjerne. Hva står du på kassa av deg? Tilhører Cray datamaskin. Ja. Så sannelig. Var det ikke bra at den var innover? Nei, ja, det var det samme. Ja, 6, og den var 6 og 9. Perfekt. Det er det vi skal. Fylle greier. Vanlig. Vi har jo snakket om hvorvidt det er mulig å få den til å virke igjen. Dette er da inne i enhetene, og strømforsyningskontrollen er der oppe, og iOS-kontrollen er der oppe på de to separate enhetene. De skal jo stå sammen koblet med kabler. Og det er jo et herlig virvar her av kabler. Jeg har ikke den tekniske kunnskapen om dette her, men man kan lese seg til alt eller få vite av folk som har operert den før. Noen har forsøkt å gjøre noe smart her, så disse her avkappa eller løsna kablene her, de er merket med E4743, B615. Så det vil jo være en utfordring hvis man skal få det å gå. Det som dog er hovedproblemet er det at for å få stilt den ut en gang i tiden, så er det noen som har valgt å kappe en del kabling. Og det er ganske mye kabling. Som da er kappet av. Så jeg er i hvert fall rimelig sikker på at vi ikke får den her til å kjøre til klimautstillingen. Altså, tilstanden på den ene standen er ganske god. Den er ganske møkkete, men det er ikke mye korrosjon. Det er lite mekanisk skade, selv om det er, det er litt bulker her og der. Vi får se om vi klarer å rette ut det. Og det er jo en del kappet av ledningen, men siden vi nok stiller den ut for den estetiske verdien, så er det ikke sikkert at det er så viktig.